Januar, det verdens stilleste måned? Vi tok en runde rundt til enkelte forretning for å høre hvordan tilstanden var. Nei, jeg vil ikke påstå det. Det har vært stille enda. Vært fornøyd med måneden etter forløpig. Er det på grunn av salget som berger det, eller er folk flinkere jamt nå å kjøpe musikk? Nei, det ikke. Vi har ikke hatt noe særlig salg, for det har vært nyheter og ting de ikke har fått til jul, tydeligvis, som de vil ha i januar. Det er jo en mye roligere måned i januar, da. Men hos oss har vi det jo forholdsvis rolig først på desember, mens det er veldig travelt den siste halvdelen. Men vi har jo hatt noe gjort hele januaren, det har vi jo. Ja. Men ellers så florerer det jo veldig med salg. Hvordan er det på en blomsterforretning med det? Du, det er jo ikke så veldig mye varer å ta salg på i forhold til planter og sånn. Det blir jo noe tilbud nå i løpet av januar, det er det. Der går det mer sesongbetont etter blomsteren? Det er sesongbetont, ja. Og nå er vi jo veldig heldige i januar å få inn vårplanter rett etter jula. Så at man ser lysere dager, man har tulipaner og veldig koselig tid. Ja, det er jo litt forskjell, det er det jo. Det merker vi jo. At det var mer pågang i desember. Kjører dere på med noe salg nå? Ja, vi har satt ned en del smykker og en del gaveartikler til gode priser. Ja, det vil jeg si at det er merkbart forskjell ifra desember. Da har vi jo en aktiv julehandel og har problemer med å klare unna alt, men nå har vi veldig stille. Ja, det er klart det er bra forskjell fra desember, for da er jo stort sett det da hele året gjøres. Vi selger veldig mye varer da, men under salget som har vært nå, så har det vært kø i butikkene. Det tror jeg kan si for alle. Vi hadde to, det begynte første uka i januar hadde vi litt, og så andre uka så var det var kø. Det var svart i hele Fauske. Men nå begynner det å ta litt av, det gjør det.